i vers 19 der. For jeg er ved loven død for loven, for å leve for Gud. Og så kommer dette nøkkelverset, som understreker denne kjensgjerningen, dette fulle regnskapet som Golgata underfulle seier får lov til å virke inn i våre liv. Takk for Golgata! Jeg blir aldri mer den samme. Takk for Golgata! Alt er annerledes nå. Fordi, venner, vi har flytta inn i noe helt annet enn det vi var i. Vi har fått lov til å flytte inn i Kristus Jesus. Og det er der vi lever og rører oss og er til. Og sier Galaterne 2,20. Jeg syns det her, det er jo et sånt vidunderlig vers som vi kan la synke ned, og så i kveld. Tenk dette her. Når Jesus døde, så døde jeg. Så tok han alle syndene mine, og så tok han hele fabrikken. Han tok hele den gamle naturen med seg opp av korset. Det er flott. Ja. Vi har stor grunn til å la det velle fram og velle over dette nye livet. Jeg er samkorsfesta med Kristus. Jeg lever ikke lenger selv. Men Kristus lever i meg, og det liv jeg nu lever i kjødet, det lever jeg i troen på Guds sønn, som elsket meg og ga seg selv for meg. Og sier videre, jeg akter ikke Guds nåde for intet. Det er av nåde den hele, hele vei. For er rettferdighet å få ved loven, da er altså Kristus død forgjeves. Det holder ikke med noe gjerningsvesen, venner. Og jeg tror jeg nevnte det her, kanskje i det første møtet. Jeg syns det egentlig er så fint. Så jeg kan godt tenke meg å nevne det i kveld igjen. Det er jo kanskje noe vi lærer som predikanter, da. At vi skal ikke være så redd for å gjenta tingen. Fordi at det skal få lov til å gjøre sin fulle og hele virkning. Og det som jeg tenkte på da, det forsvant nå. Men det kommer igjen. Ja. I hvert fall så har jeg lyst til å understreke dette her, venner. Som har med det nye livet å gjøre. Og vi kan også ta med det her som står i Filippenserbrevet. Det tredje kapitlet og det tredje verset. Det passer veldig godt til det vi har vært inne på i kveld. Når det gjelder å få lov til å strekke seg ut og leve dette livet som Herren har for oss. Da står det sånn, vers 3. For vi er de omskårne. Og det er altså ikke den omskjærelse som skjer på kjøttet, men det er denne omskjærelsen som har skjedd i våre hjerter, som Galaterbrevet sier.